og lage snømann. Kom bli med meg og lek. Du kommer alle ut til meg. Du skjuler deg der som du er vekk. Vi var jo beste venner, men det var før. Jeg håper du har det bra. Blir du med og lage snømann? Blir du med og lage snømann? Gå vekk, Anna. Ha det da. Blir du med og lage snømann? Og stikke trappen der vi falt. Nå må vi møtes for å leke mer. Jeg snakker bare med de gamle som er malt. Bare heng der du. Det føles ganske ensomt. Bare tomme rom. Mens timene går forbi. Elsa, vær så snill og svar meg. Alle spør meg hvor du er. Det vil jo trøste. Det vil hjelpe meg. Og jeg vil trøste deg. Slipp meg inn.